der oppe? Hvor? Der? Oh, ingenting. Absolutt ingenting er interesse i hele Vestfløyen. Støvete, trist. Veldig kjedelig. Så det er Vestfløyen. Godt gjort. Jeg lurer på hva han skjuler der oppe. Skjuler? Herren skjuler ingenting. Så ville det heller ikke vært forbudt. Kanskje mademoiselle ville like å se noe annet. Vi har utsøkt veggtepper ratert helt tilbake til år nummer... Kanskje senere? Haven eller biblioteket, kanskje? Har dere bibliotek? Ja, det har vi. Med bøker. Haugen med bøker. Skogen med bøker. Kaskader. Skybrutt. Masser i bøker. Flere bøker enn du klarer å lese til et liv. Bøker om hvert emne i hele verden. Av alle forfattere som har tatt i en pen. Hvorfor kom du hit? Jeg beklager. Jeg sa du aldri skulle komme hit. Jeg mente ikke noe galt. Skjønner du ikke hva du kunne ha gjort? Stopp! Forsvinn! Nei! Hvor skal du hen? Løfte eller ikke løfte? Jeg vil ikke bli her et minutt til. Å nei, vent litt.